Aa, Crackdown, one shot, one shot lan. Nidli. Nidli. Ayte, ayte, ayte yenbe, dritte. Ona, ona. Ayte, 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 Nei, det er en oppe på taket vårt, takk ikke! Hva i helvete? Det var en på taket vårt hele tiden. Faen, var det mange lag som var her da? Drepp han, drepp han, rydda da! Hæ? Kan komme inn, vent, skal jeg sjokke til kjemmen? Oi, du kan hoppe på den, ja! Fy faen, det var ikke noen plates eller annen måte, det var ikke det. Nei, bare hoppe at jeg dreper hverandre. Nei, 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 kan du drøtte gutt? Se igjen, Vera. Venstre, oi. You are dead, mate. Det skyter jo. Jeg får shoppe han der. Satan, jeg har trapp. Nei, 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 cheat da. Words of death. Gjenbe helt hold. Faen, hva så stønn. Flottes. Ja, så gikk jeg tom for kule. Han fikk en deilig triple til der. Ja, da. Det her var jo faen enormt da. Ja, det var det.